Endelig god kveld og et varmt velkommen til Årsrevyen 2014. Vi skal teste hva husker vi av året 2014? Et år som vil gå inn i historiebøkene mellom 2013 og 2015. Mine damer og herrer, på det første laget, her ser vi livets kontraster. I lysluggen fra Karl Johan, som fortsatt tror at alle mennesker er gode, og at alt går bra til slutt, og den livserfarne, kyniske Løvebakken-deltakeren som bare venter på en anledning til å si: «La meg fortelle deg et par ting om livet, kamerat Erik Solbakken og Jan Perl Brekke, mine damer og herrer!» Og på lag nummer dos har vi ikke de talentfulle Tore Sagen og Vegard Ylvisåker, men brødrene deres Steinar Sagen og Bård Ylvisåker! Altså, dere mine venner, dere hadde jo ikke vært det samme uten 2014, men 2014 hadde søren meg ikke vært det samme uten dere heller. For Erik, når du er i avisa, så hender det at du går ut og snakker om alvorlige ting. NATO. Ebola. Men noen ganger så lar du humla suse og rett og slett bare presentere kona di. Hva var det som var anledningen som gjorde at nå er tiden inne, nå skal jeg vise fram kona mi? Nei, altså... Ville hun? Ville du? Hva var greia? Det er vel sånn, er det ikke Mattilsynet kommer sånn at du må begynne å lufte katten og bikkjene, så da tenkte jeg at jeg må ta, gjøre det en gang med kona, så har vi fått lufta. Nei, hun er jo ikke så veldig glad i oppmerksomhet, men det er jeg. Så da ender vi ofte opp sånn at det er jeg som stikker dit hvor pressen er. Men faktisk så var det sånn, det er jo litt rart med det når du finner ut at, vet du hva, nå er du ferdig med å bli kjendis, så må du ta den praten. Med, så lenge du ikke er sammen med en annen kjendis, for da er det bare alburer fremme med en gang. Ja. Så da, jeg husker vi tok den praten, og da var det sånn, hva gjør Jon Almaas? Og er det noen som har sett kona til Jon Almaas? Nei. Og hun heter faktisk Ellen også, det kan jeg si. Oi. Så vi har lagt oss litt sånn på Jon Almaas på linja. Ja. Så dere legger dere opp til... Det er Jon Almaas. Jon, ja. Ja, det er standarden, følte vi da. Så du fant deg kjæreste før du ble kjendis? Ja. Det er ikke noe lurt. Det var mye å lære, Erik. Vel, Jan Paul, jeg søkte på internett, og da kom jeg over dette bildet her. Hva i all verden er som foregår her? Altså, her står jeg og skriker på tysk opp i ansiktet på verdens hyggeligste pensjonist. Fordi? Fordi jeg var med i en opera. Rett og slett. Du hadde en rolle i en opera? Ja, det var helt vanvittig. Eneste talerollen, riktig nok. Så det er sånn at du får være med, men du må være på B-laget. Så alle andre synger. Du, det er fint hvis du bare er ganske bare snakker, ikke syng så veldig mye. For du sang ikke en eneste liten strofe? Nei. Jeg har bare snakket høyt på tysk til han og andre som var på scenen. Og pekte mye. Er det lov å påpeke at du ligner bittelitt på Kramer på det bildet? Eller er det forbudt å si? Litt Kramer der, eller? Det er det lov å si. Ja, da sier jeg det. Jeg ligner litt på Kramer på det bildet der. Det er godt inn. Og det er riktig. Det er riktig, det er riktig. Det er riktig svar. Jeg gjør nok det. Altså, Steinar, ikke bare har du gjort det bra på jobb i fjor, altså både med Lillehammer og radioresepsjonen, du har jagget meg gjort det stort på hjemmefronten også. Steinar Sagen er forlovet, skulle du lese i år. Se på dere to, jeg blir bare godt humør og bare se på bildet. Se de røde rosene i kinnene deres. Jeg tenkte jeg skulle skaffe meg en dame som hadde like røde roser i kinnene som meg, og det føler jeg at jeg klarte. Tenk på det trafikklysbarnet dere får. Men er du en romantisk fyr på en skala fra 1 til 10? Ja, ekstremt romantisk, Harald. 11, vil jeg si, på den skalaen der. Ja. Ja, altså fryktelig, altså litt kvalmende romantisk. Jeg viser ikke de sidene her på TV, men hjemme, Men du også viste fram kjæresten din for første gang. Ja, det stod ikke, sånn Steinar Sagen presenterer sin forlovede, det stod ikke det. Erik. Men ja. Men er det som fikk hun smake på det? Kan vi gjøre det med Steinar? Gå oftere ut sammen vi to på røde løpet. Har hun den dialekten? Har du sånn dialekt? Ikke nøyaktig den dialekten. Nei. Men av kroppsspråket, det har du. Ja, kroppsspråket er veldig. Nei, altså, vi er ingen av oss som har noe sånn kjempe sånn eksponeringsbehov som par, det tror jeg ikke. Lite da. Bård, det var altså så mye positive nyhetssaker om de andre, men har vi søkt på deg?
så fikk jeg opp denne litt triste saken. Jo, folk har gått lei oss. Er vi det, folkens? Nei. Nei, vi er jo ikke det. Vi elsker dere. Kanskje vi er litt misunnelige på dere, det er mulig, men vi er... Denne reaksjonen var jo grunnen til det. Jeg tror det var Vegard som fikk ordnet det. Han hadde lyst på sånn motsatt psykologi. Jeg tror han er litt lei av, tenker jeg det. Og så åpnet han mailboksen sin og ville liksom bare ha det svart på hvitt. Dette var vel en sak som var såpass kjedelig. Det var en forvillet dagbladjournalist som gikk og drev rundt i lokalene. Jeg fanget en dagbladjournalist. Men det vi må snakke om, Bård, er jo den nye sveisen din. Ja, jeg måtte klippe meg ut for UNICEF og føler en sånn, det er litt sånn ilandsoffring. Når man skal liksom samle inn penger til folk som mister beina på daglig basis, at man liksom, jeg tar håret. Jeg går 3 måneder uten langt hår. Det er bare 2 dager du kan miste beina på daglig basis. Ja, det er det. Ja, men det er et... Du ser, men jeg synes jo du ser utrolig sånn tøff ut. Du ser beinhard ut. Takk, det er mye lettere å legge ungene. Mm. Man sier, god natt! God natt! Bra, jeg gleder meg til å høre hva du husker fra 2014. Da setter vi i gang, eller som vi sa i fjor, sett seg av den lovlig registrerte Segwayen da, og kom i gang, før jeg sveiper fingeren til høyre og godtar fjeset ditt, sånn som på Tinder, vet du. Ok, da er vi i gang!